Klar for tur til Eidehavn, minus 1,5 grad, litt fint snøvær. Så vi ser hvordan det går. Så er jeg på det. Var det ikke kjekt å være kjellestjerne for noen sekunder før? Så fin den baden var. Jeg måtte bare filme det litt i snøvær. Sånn, se. Så ja. Kan jeg se hva du ser på for noen ting? Ups. Bøy deg frem og vent, da. Bøy deg for meg. Hallo! Hivan och skrämmer hästen igen. Ja. Ja, kommer nu! Och fast in i ändra! Ska jag ta för det? Får du kicka fram i det?
Du går vel egentlig over alle forventninger der, eller? Ja. Du går at sånn og dekker igjen. Det er ikke bra når du vender. Du vender jo til gratis. Ja. Jo, det er lengre. Så hadde du ikke kjennet at hadde vært oppgående for et par år siden? Jo, men de har hengt på henne og sådde på henne. Jeg har leidt her. Dekker han jo selen på som ettåring allerede. Vi kan ikke vente med å hive til å slutte å ri på Sandra. Ok. Lekker. Oi, du må ikke ri den. Nei! Jeg går! Ikke må ikke filme om. Hallo! Yeah.